Jeg er optimist, ikke bare på vegne av utelivsbransjen i Oslo, men på vegne av hele Norge. Jeg synes at vi har klart oss veldig godt økonomisk gjennom pandemien, sammenlignet med land rundt oss. Vi har også færre døde, færre innlagte, hvilket betyr at vi har en bedre forutsetning enn de fleste med å raskt komme tilbake igjen. Hele tiden så har jo staten stilt opp med midler for å kompensere for bortfall av inntekter. Det skal man fortsatt gjøre. Det andre er jo at staten også har gitt penger til Oslo kommune, sånn at man har noen støtteordninger der som næringslivet i Oslo kan søke på, og slik at de kommer over den kneika. Men det viktigste er jo at vi klarer oss å rulle tilbake de mottiltakene vi har hatt mot pandemien, slik at utestedene får åpnet ordentlig. Når det gjelder handelsnæringen generelt i Oslo, så har man jo sett at der har det vært behov for noen endringer over tid. Og det skyldes ikke pandemien alene, men det skyldes jo blant annet at mange drar til utlandet, handler mye der, men svært mange handler også på nett. Og det betyr at vi trenger en bedre sentrumsutvikling og en bedre plan for utviklingen av næringslivet her i sentrum. Fordi butikkene som ser rundt oss her på Karl Johan, det er ikke bare pandemien som har gjort at de har slitt. Det har nok en sterk reduksjon i omsetning på grunn av blant annet netthandel, og da er det andre strukturelle tiltak enn kortsiktige økonomiske tiltak som egentlig er ment å hjelpe deg bare gjennom pandemien. Så jeg tror nok at vi trenger å tenke litt sammen med handelsnæringen hvordan vi kan legge til rette for at de kan kunne klare seg, for vi trenger et levende bysentrum, og da er vi helt avhengig av at vi har handelsstand som også fungerer og overlever.